Hei, velkommen til nok en video. Anders Solum her, og du ser på fotballskills. I dag er det på tide med en ny episode I serien Kan de spille fotball? Og hvem skal jeg utfordre I dag? Jo, han som skal være med I dag. Han har vært med mye på kanalen tidligere, men jeg vet ikke hva som skjedde med han. Vi kan jo høre med han. Ta imot Peter Stenseth! Jeg tilbake på Anders Solums kanal. Nei, du kan ikke ta det greia. Dere ser, jeg har fått ny styr. Du sa hva skjedde med Peter. Jeg ny på kanalen igjen, men jeg et nytt menneske. For jeg var Peter. I dag, jeg blitt Peter Stenseth. Sorry. Det så morsomt, det Skal du ha med det? Ja, hvorfor ikke liksom? Ok, da det introen. Det Peter. Jeg tilbake på hjemstedet mitt. Min fødsel var her på banen. Det var her jeg ble døpt. Nei, du ble ikke født her. Du var ikke her når du født og døpt, Anders. Nei, kom igjen da. Nei, ok. Men dere tilbake I hvert fall. I dag det challenge mot Anders. Tilbake igjen til challenge-dagene. Og dere, tro meg, jeg har tapt så mange kamper før mot Anders. Men I dag dagen jeg beviser det motsatte. Ja, det skal jeg glede meg til å se. Men jeg har et par spørsmål som jeg pleier å stille de andre folka som det kaldt eller? Er du morsom eller? Ser sånn ut liksom. Det skulle være varmt I dag, men det var det ikke. Nei, det... Men har du spilt fotball? Du har triksa mye, det vet vi altså, jo. Altså, det som jeg spilte fotball I cirka 10-11 år tror jeg. Og så sluttet jeg når jeg var 16 år. Posisjon på banen? Alltid ving. Jeg typisk sånn Ronaldo-aktig Neymar. Akkurat som Ronaldo. Helt like Ronaldo. Eller, hør nå her. Jeg skorte aldri mål, men jeg finta alltid alle på ræva, liksom, hver gang. Bare spør mamma, hun hadde kamera. Hun tro alt. Men favorittlag da? It's blue. Jeg kan ikke sange engang til Chelsea, men det Chelsea. Det Chelsea. Vet du hva? Skal jeg helt ærlig, jeg har ikke trent på sånn cirka, hvor lenge da? 2-3 måneder liksom. Så jeg kan enten, det her kan enten gå overraskende bra, eller overraskende, nei ikke overraskende, men enten overraskende bra, eller elendig. Har vi pratet I 3,5 minutter? Shit, sjukt lang intro. Og vinner jeg på beste lengste intro hittil på kanalen? Det må være en rekord. Ja, kanskje. Vi klipper bort alt. Du får 5 forsøk da, sånn som de andre youtuberne får. Jeg trenger bare 1. Ja. Er det her mulig? Kan du la det bli mulig? Kan jeg sitte og trikse? Ja, ja. Det ikke noen regel for det. Men går det fortere da? Ikke det vanskeligere? Vet du hva? Vet du hva? Var skikkelig. Klar, ferdig, kjør! Der, Tia. Jeg tror det var 108 eller noe sånt. What? Jeg må gjøre hele tiden? Ja, ja. Tuller du? Nei! Og rekorden var? Jeg har gjort 110, tror jeg det var. 109 eller 110. Så det var ganske nærme. Men stående, da. What? Ja, men jeg liker det. Det ganske imponerende, vil jeg si, liksom. Ja, veldig bra. Jeg vil si det godkjent. Ok, det greit. Ja. Shit, altså. Nesten rekorden nå. Men vi må teste skuddfoten din. Ja, og det jeg litt mer redd for egentlig, fordi der jeg ikke spesielt god, altså. Vi tar et straffekunk, da. Okay. Du har glemt hvordan vi gjør det. Aldri liksom. Ja, kom igjen, da. Er det 3? Ja. 3, og så starter vi. Nei, du bare vinner rett på. Du har riktig rekkefølge på det, liksom. Ja. 3, 2, 1. Stein, saks, papir. Stein, saks, papir. Hæ? Stein, saks, papir. Du blir aldri ferdig, da. Er det her liksom ting på forhånd, eller hva greier liksom? Nei, jeg går til. Hallo! Saks, papir! Ja! Starter du, da? Eller starter jeg? Du kan velge. Jeg starter selvfølgelig. Jeg vant jo. Kom deg I mål, da. Din pyse. Hæ? Dere, jeg har en ordentlig pyse, ok? Ok, så jeg skyter I høyre hjørne! Oppe til... Jeg sa til Anders til høyre hjørne, oppe til høyre hjørne, men dere, jeg gjør ikke det. Jeg klarer å skyte ned til venstre. Nei, dere, vet du hva? Jeg endrer det. Jeg tar til høyre. Jo, jeg gjør det jeg gjorde I starten. Jeg tar til høyre, oppe til høyre. Så han tror at jeg tar en annen side, så jeg sa først høyre. Ja, dere, det funker, ok? Så høyre, opp til høyre. Hvor skulle du skyte? Jeg skulle oppe til høyre. Ja, det var for lavt. Det gikk så dårlig for lavt. Er det mulig?
Oppe til høyre? Det ble det ikke, jeg vil si den. Den der var midt i mål. Men kom da i mål. Ta det vei til. Nå skal jeg vise deg hvordan det skal gjøres. Ok, kort prosess. Jeg skal skyte nede til høyre, min favorittside. Eller skal jeg satse litt? Nei, vi tar den først da, bare for å lede 1-0. Nede til høyre. Nei! Du har ikke mål i gang! Det er jo ikke luft i ball. Du har ikke mål i gang. Jeg trodde jeg var dårlig. Nei, vi må klippe den bort, så tar vi det på nytt. Jeg har skjøtt oppe til høyre i starten der. Jeg bomma jo, men jeg skulle ikke gjøre det. Jeg tenker nå jeg gjør det igjen nå, oppe til høyre i hjørnet. Jeg håper jeg kan høre hva jeg sier, for det veldig klart. Men jeg er oppe til høyre igjen nå, og nå treffer jeg. Jeg lover, ok? Dere har mitt ord. Å nei, det går jo i midten hver gang! Er det vindskjev ball, eller? Hæ? Ja, han fikk jo et mål da, men det var midt i mål, så ikke godkjent. Ja, skal jeg få ta nede til høyre en gang til? Jeg kan ikke være så skjev. Jeg må prøve en gang til. Nede til høyre, min utgangspunkt, min favorittside. Men i dag var det fryktelig skjevt. Jeg prøver en gang til. Var det riktig? Nede til høyre. Nei! Er det tvil? Ok, så jeg bommet nå på 2 skudd. Det er ikke bra. Jeg er veldig flau. Tro meg liksom, jeg er lei meg. Men dere, jeg har en god idé nå. Jeg tenker nå å skyte... i midten av mål, lavt i midten av mål, ok dere? Så bare følg med, det her er bedre enn Zidane, bedre enn Ronaldo, bedre enn Penaldo, bedre enn Bruno Penaldes, eller hva du kaller han. Dere, følg på der. Hva var det skulle, nede? Er det, jo! Nede hvor da? I midten! Nede i midten? Er det mulig? Altså, nede i midten, så får du ikke på den. Han skjøyde jo høyt. Kom deg i mål! Ja, da skal vi dunke den opp i venstre kryss, oppe til høyre. Nei, oppe til venstre. Nei! Bommet veldig gøy! Ok, dere, nå vet du hva, nå er jeg lei av bommet. Nå er jeg drit lei av bommet. Jeg tenker nå å gunne på i høyre hjørne igjen. Jeg gir ikke opp før jeg har fått et mål der. Så dere, høyre hjørne, tenker da la... Nei, dere, høyt oppe i høyre hjørne, ok? Beinhardt, så han ikke har sjans, liksom. Følg med på det her. Det som jeg gir bort, klipp. Dette er absurd, det går ikke lenger. Det er skam, dere. Dette er bare... Dette er stagea. Ingenting av dette er ekte. Okay. Du skulle opp? Ja! Oppe? Ja, og så går den ned, ikke sant? Ja, det her tror jeg var den dårligste straffekonken vi har hatt noen gang. Men samme av det. Jeg leder fortsatt 1-0. Gi meg ikke på venstre kryss, altså. Prøver en gang til, oppe til venstre. Kom da, kom igjen. Nei, så er den lav! Er du skal høyt? Ja. Du også litt sånn. Oh my god, ok. Så Anders har nå, han har skårt 1 mål, og han har bytt alle forsøkene sine, han har ingen igjen nå. Så hvis jeg bommer nå, så vinner Anders, og det nekter jeg å tro. Så dere, oh my god, ok, dere, jeg tar nå høyre igjen. Hva skjer med håret mitt da? Herregud. Dere, høyre side igjen nå. Lavt i høyre side. Og jeg bommer ikke, dere har mitt ord, ok? Denne her er for dere, til alle Anders fans. Og Peter fans, hvis det er noen igjen. Jeg håper det. Følg med nå. Ok. Går det her? Der. Ja! Yes! Da leder du høyre. Jeg blir så glad for ett mål, liksom. Jeg har aldri blitt før. Det er kortvarig glede for Peter, for nå skal jeg skyte. Og jeg... Hvor skal jeg skyte nå da? Jeg skal ikke være feig. Jeg skal prøve å... Oppe til høyre nå, ok? Oppe til høyre. Jeg kunne jo ikke riktig. Var det høyt nok? Nei, men dere, var det høyt eller var det lavt? Høyt! Er dere sikre på det? Ja! Nei, det var lavt! Ikke sant? Høyt! Vi tar ekstraomganger. Nå er det første mål du vinner. Golden goal? Golden goal. Alright. Du skal få en sjanse. Ok, dere, jeg har nå skutt i høyre hjørne hele tiden. Jeg bomma og skort ett mål, heldigvis. Dere, nå, jeg tenker nå, hva er det, hvordan kan jeg lure Anders? Siste mål nå, golden goal. Jeg tenker da, å skytte venstre, venstre, nede venstre. Ja, han har ikke peiling på at det kommer. Så, dere, venstre, hjørne. Hva skjer med håret mitt? Ok, det går. Venstre, dere, venstre, hjørne, nede. Det skjer. Let's go. Nei! Jeg hater fotball. Jeg klarer ikke å skyte. Yes, da ser det ut som jeg skal vinne nok en gang. Vi tar, skal være litt feig, vi tar nede til venstre. Goal!
boom, boom. Yes! Men bra innsats da. Synes du det egentlig? Du skårte jo på 1 av 6. Wow, du må gnide inn, ikke sant? Morsomt liksom, wow. Ja, men du skal få sjanse for revansj med en gang. Ok, hva er det? Crossport challenge, husker du den? Åh, det er best på egentlig. Tør du det her, Anders? Ja, første mann som treffer vinner. Oh my god, ok. Jeg litt redd, men det skal gå bra liksom. Skal jeg starte, eller vil du starte? Jeg tapper kanskje en gang, men to ganger. Det skjer ikke. Ok, ok. Det er en slags papir, hvem som starter. Ok, greit. Shit. Skal vi telle ned en gang til, eller? Ja, ja. 1, 2, 3. Stein, saks, papir. Hvordan, hør nå her, ok, dere ser det her. Hvordan vinner jeg i stein og papir hver gang, men aldri i de challengene? Det gir null mening, liksom. Hva skjer? Kanskje du skal være med i NM i stein og papir? Åh, da det rått da, tenk liksom! Melder deg på deg. Men skal jeg starte, eller vil du starte? Ok, så jeg startet i stad, og det ikke gikk så bra, så tenker jeg at du starter nå. Kanskje det bra å mikse litt på, ja, begynnelsen. Vi prøver det. Er det 16 meter? Jeg følte det var litt langt. Det var veldig lang 16 meter. Ja, faktisk. Er det mistbane, eller? Eller er det meg? Eller, nei, ja, eller... Ja, skal vi gjøre sånn i gode gamle dager, da? First try? Åh, ok, ok. Nei, nå er det ikke kaffe! Hva la, din tur. Ja, det var la. Ikke gjør dette hjemme, fordi dere klarer det ikke, ok? Ikke noe frekk med, men dere gjør det ikke, ok? Husk å skyte hardt nok, da, så rekker frem. Fokus. Pust. Ronaldo, husker du den gangen du gjorde det, så skjøyte du langt over. Slipp ut alle problemene dine, og bare tenk på målet. Ja. Vi får se, da. Det var bedre deg! Det var bedre deg, liksom. Det var ikke dårlig. Åh! Åh, det er så nære! Ok, du der. Åh! Oh! Ok, er dere klare? Ja. Let's go. Nå treffer vi da. Endelig! Etter alle de gangene vi har spilt, jeg har tatt hver gang, jeg har bommet, jeg hadde sjansen. Endelig treffer jeg. Hvordan føles det ut å tape? Jeg kommer til å bli blå bak låret. Ja! Digg av meg! Klar, ferdig, kjør! Se på den farta da, det her blir rekord. Du har på knottesko, helt rundt, helt rundt. Ja, det er bra tempo. Oi, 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 det her har du gjort før. Og så opp til 16 meter. Og så avslutter. Oi, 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 oi. Boom! Det var på 21 sekunder. Seier? Er det rekord? Arman har gjort på 18. Nei, du tror jeg ikke på. Men du kan prøve en gang til. Nei, vet du hva? Kondisjon. Det orker ikke. Du hører kondisjon. Nei, det kan enda være litt raskere. Vi skal sjekke når vi får redigert det. Det kan ikke være treigere. Jeg nekter å tro det, liksom. Men du var rask. Ja, takk. Du burde være, liksom. Det var bra. Skal vi bare gi oss der, eller? Har du noen flere ting? Skal jeg si da? Jo, vi skal avslutte videoen. Takk for at du ble med på en ny fotballvideo. Du, null stress, NFM. Det var lenge siden sist. Det var det, alt for lenge siden. Det var en, hva skal man si, fryd. Fryd å ha deg med. Det var det, ikke fryd og gammen. Det var en glede å ødelegge Anders en gang for alle sammen. Virkelig. Ja, ja. Det var en skikkelig straff. Så jeg kjenner den. Kommer til å kjenne den i morgen. Ikke bare i morgen. Men stikk over på Peters kanal nå. Abonner der. Veldig, veldig hyggelig. Legger sånn link over hodet på han. Ser du den? Trykk her. Der, trykk på den. Vi må få han til 20 000 nå. Er du på 19? Jeg er på 19 000 nå i nesten et halvt år, tror jeg. Så please dere, 20 000 subs. Hold over på 20 000. Please, liksom. Ha det bra! Please, 20 000. Please, 20 000.